Det er sommer i Molde, det er sommer på Aker stadion, og det er en glede å ønske velmøtt til fjerde og siste kvartfinale. Molde tar imot Rosenborg. Det er tabellederen mot lag nummer to. Begge lags tilhengere håper på seriegull. Drømmen om cupgull, den lever videre kun for det ene lags supporter etter denne kvelden. Det er Rosenborg, Roar Strand. Ja, så skjønner forrige at Strand vil dra seg over mot venstrebeinet, som han har for vane når han kommer der på hjørnet 16. Her er Thion. Ja, se på den. Mambi Randioff alene, og det er 1-0! Mambi Randioff skorer på en herlig passning fra Thion. Og dermed kan hjemmepublikummet slippe jubelen løs. Vi har sett det mange ganger tidligere i år, akkurat den linken der, den kombinasjonen der. Thion med sine smarte vektavpasninger, treen inn bak Dorsin. Mambi Randioff starter akkurat i rette tidspunkt for å ikke gå i offside. Han er så hurtig, første touchen legger han til rette, og så bare skrur han ballen rundt Rune Almenning Larsrein. En scoring på absolutt øverste nivå for Jon Evrett og Mambi Randioff. Vanskelig for å se hvis dette her fortsetter, at ikke Rosenborg skal score mål her. Igjen så bryter foran fint, men igjen er det en passning rett til en motspiller. Og her er det vel straffe på Aker stadion. Han redder jo Molde videre mot Steinkjær i cupen forrige sesong. Iversen skårer på straffespark sist i serien. Her brenner han i tverrligge. Oi, oi, oi! Ja, det har vært dramatisk i kvartfinalen, både i Skien og på Ullevål i dag, og også nå på Aker stadion. Steffen Iversen brente straffespark for Rosenborg. Hoseth, og glimrende! Glimrende slått! Daniel Berg Hester møter på nærmeste, og stanger Molde i ledelse med 2-0! Ja, mot kampens gang. Molde er effektive, men samtidig så er det kvalitet i det som blir gjort der. Både innlegget fra cornermerket fra Hoseth er veldig, veldig bra, men også selvfølgelig Daniel Berg Hestad, hovedspesialisten i dette Molde-laget. Veteranen i dette Molde-laget, som har hatt en fantastisk sesong, kommer seg fri fra Roar Strands markering. Det er litt for slakt av Roar, som ikke er tett nok på. Det utnytter Berg Hestad og sender Jon Evretts mannskap opp i en tomålsledelse. Ja, se så glad han er. Han var cupmester i 94. Han var kaptein på skuta i 2005. Da skåret han også Daniel Berg Hestad. Og her vinner han altså kapteinstuellen med Roar Strand. Og sender Molde to mål foran. Godt stopperspill av Statsgård. Har vært flinke til å lese skjæra noen av de. Og se nå! Se nå! Se nå! Se nå! Magne Hoseth! Han skjønte at buret var tomt og tok sjansen. Og liggende sender han Molde i føringen med 3. Ja, det er genialt av Hoseth. Og alt klaffer for Molde. De er gode, de er effektive, de får betalt. Men her tar jeg med hatten. Det er genialt av Hoseth. Der ser vi Jarstein. Dårlig klarering med høyrebeinet. Det ser Hoseth. Og så bare rapper han til med venstre foten. Genialt, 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 Hoseth! 3-0, Magne Hoseth! Han har vel sine beste dager som fotballspiller nå. 3 mål mot start, landslagsuttatt til Skottland, og så en målgivende før han varter opp med en lekker, lekker scoring. Det var også forre. Og igjen så ligger Thion akkurat der han skal. Når klareringen kommer. Det er Rinderøy. Hoseth er på løp. Det ser Rinderøy. Og så havner den ut hos pappa Teddy. Åh! 4-0! Denne gangen strak Jarstein seg forgjeves. Og endelig lyktes han. Pappa Teddy Off vil også være med på cupfestet. Ja, han bestemte seg allerede etter 30 sekunder i dag, da han hadde sin første avslutning som var dårlig. I dag skal jeg score mål. Han har prøvd å avslutte, avslutte, avslutte. Han var veldig nære på den forrige kontringen da Jarstein redda. Dette her igjen, klassefotball i Rinnarøy. Og så får pappa Teddy Off da klareringen til Skjelbred er vel i beina. Og se hvordan han køler den inn bak Jarstein. En flott, flott scoring. Flott teknikk. Og Jarstein er vel nesten på den, er det ikke det? Ja, da. Kommer vi igjen her, Rinnarøy, som har vært veldig aktiv her i annen omgang. Offensiv, fin fra sin venstrebekkposisjon. Papeterio hopper over den, fint gjort. Thion.
Her Mota! Det en herlig goal! Det José Mota som gjør 5-0! Og det gjør han med stil! Sier han rett etter at jeg sier at det var en jevn kamp I 60 minutter. Etter det og etter utvisningen naturligvis så har det vært bare Molde som skaper. Og se Mota, se hvor glad de naturligvis. Ja, det vi snakker om en spiller som gråter og brente målsjanse på Ullevål mot Lyn tidlig I sesongen, Nils Johan. Så vi ser, litt heldig her, for det Tion som prøver å tre gjennom Papa Tedi opp, og så går han via et Rosenborg-bein. Der står Mota helt fri, ikke I offside-posisjon denne gangen ifølge linjemann. Og avslutningen jo knallhard og kontakt fra brasilianer. Der det slutt. En av kampene som vil gå inn I Molde-historien som de største og stolteste. Her over Jon Evret og Hamrén takker hverandre. Det ble ingen sjette cupfinale for Erik Hamrén. Han ble satt grundig på plass av Jon Evret. Og det med å være stor nok til å gratulere en av kampens giganter, El Hadji Mokhtar Tion. Han skåret ingen mål, men han gjorde alt annet rett. Ja, det var fantastisk gode prestasjoner her I dag. En morsom fotballkamp, og det var en kamp som levde helt til Daniel Berg Hestad da gjorde 2-0 for Molde rett etter at Iversen brant straffespark. Og så Magne Oseth med sin fantastiske scoring da var det slutt. Og Annan utvist, og etter hvert så ble det veldig lett for et imponerende Molde-lag.